jeg heter Noela. Jeg heter Bergljot. Og jeg heter Aksel. Og akkurat nå så befinner vi oss i Arendal under Arendalsuka. Og vi skal intervjue litt politikere om temaet kultur og ungdom. Bli med! I Norge så har vi jo veldig mange gode kulturtilbud for unge, men det er jo viktig at vi hele tiden utvikler dem videre, og ikke minst på ungdommens egne premisser. Vi synes at det er for lite som bevilges til kultur, og kultur, det bør jo være, det bør være mye mer gratis tilbud, gratis kulturtilbud for unge. Nå er det jo lokalvalg, så det er jo litt sånn forskjell fra kommune til kommune, men generelt så er jo mer meint at det er for dårlig. Generelt så er kulturtilbudet for dårlig. De er alt for offentlig styrt og regulert, om man skal si det slik. Vi skulle gjerne sett at de var litt mer fri, og at man var åpnet og la til rette til mer alternativer, også ikke minst. La meg begynne med her i Arendal, sikkert jeg her da. Det som er veldig bra her, vi har en veldig god kulturskole, og det som vi i Venstre fikk til var at den ligger faktisk midt i byen, så du ser på den der, etter kulturkammeret, og det var jo en viktig sak, ikke vel, at du har, ikke bare har en god skole, men at du ligger liksom et sted hvor folk har kommet til, så det synes jeg er veldig viktig. Og så har vi har altså en skole som er god, ikke veldig gode lærere, og det synes jeg også er veldig viktig. Nå har vi mange kommunestyrerepresentanter i mange kommuner, som gjør en kjempejobb for unges kulturtilbud. Og så tror jeg det er veldig varierende. Noen kommuner er rike og har god økonomi og har kjempebra kulturskoler blant annet. Og andre kommuner, både store og små, sliter nok med det. Jeg tror det er store forskjeller mellom kommunene i Norge. Noen er veldig gode på det, og andre er mindre gode på det. I min kommune, Kristiansand kommune, så er det litt variert. Idretten tar ekstremt mye plass, og det er fint. Jeg heier på idretten. Men det betyr også at andre type fritidsaktiviteter ikke får hverken lokaler eller midler. Jeg tror det nok er veldig variert for den kommunen du kommer til. For at det har... Jo større kommunen er, jo større blir sammenstilling av ungdom, og du får problemer, for eksempel sånn som det var nå på Norway Cup, hvor det er gjengrelatert som da kanskje ikke blir, som faller utenom, og det er veldig synd. Nei, det er jo for dårlig. Det må jo styrkes. Men vi har gjort mye med kulturkammeret som vi har her, så det er jo veldig bra. Så det er viktig at vi videreutvikler. Nå skal jo kommunen her ta oss og kutte 1 million. På dette kulturhuset vi har her, som kommer til å minske det tilbudet, og det er vi jo selvfølgelig veldig imot, og mener at det må øke selv. Jeg har følt med utviklingen i barn og unge sine kulturtilbud. Jeg synes det er alt for få. Jeg kan ikke svare på vegne av 400-500 kommuner, så det er vi helt avhengig av. Det må du nesten gå ned på hvert kommune og se hva som er situasjonen der. Vi trenger mye mer satsing på kultur og på... masse mer områder, ikke bare det som er innenfor den der vanlige idrettsgreia, men vi er nødt til å satse mye mer på tilbud. Vi har et veldig mangfoldig og godt kulturtilbud for barn og unge, og da tror jeg at vi kan bli bedre. Jeg tror vi kan utvikle og videreutvikle de tilbudene. Og så er det et viktig samspill mellom staten og kommunen. Vi synes jo spesielt at kulturtilbudet mangler mangfoldsperspektivet. Ja. Det er veldig viktig for unge mennesker å gjenkjenne seg i teater, i film, i det som skjer på podcaster. Og i dag så er det for lite, hva skal vi si, mangfold i kulturtilbudet som vi gjerne vil jobbe for å øke. KrF kjemper for noe vi kalte fritidskort, som skulle sikre at alle barn og unge fikk penger, så de kunne få i gang flere fritidstilbud og kunne delta på fritidsaktiviteter. Mm. Vi vil jo gjeninnføre det gratis fritidskortet, som KrF foreslo i regjering. For det er vi veldig glad for. Fordi at det ga jo alle, uavhengig av lommebok, muligheten til å kunne delta i en fritidsaktivitet, om det så var kulturelt eller var idrett eller... Vi har en av landets flotteste bibliotek i Grimstad, for eksempel. De vil jo gjerne ha flere ansatte
mer aktivitet i biblioteket. Ja, nå jeg jo her som styreleder i Norsk Kulturskoleråd, og vi jo opptatt av at kulturskolene skal bli tilgjengelig for mange flere, at man både skal ha flere breddetilbud som ungdom selv ønsker seg, og at vi også lager flere fordypningstilbud for de ungdommene som ønsker å bli skikkelig, skikkelig god. Ja, vi har hatt en person ansatt i kommunen til nettopp den slagen. Altså, vi har jo for så vidt det enda, men det har aldri kommet 1000 andre ting, ikke vel? Så det blir for lite tid til kultur, dessverre. Mindre skatt og avgifter, forenkle arbeidsmiljøloven, så det lettere å ansette, lettere å komme seg i arbeid, og de som da ønsker, ja, ønsker å holde på med kultur, og ja, det er lett å holde på med det, og lett å enklere og rimeligere for folk å bli med på sånne tilbud. Vi har vært opptatt av å styrke de ulike tilskuddsordningene som er mulig på å søke på, sånn at det er mulig for eksempel å etablere ungdomsklubber, eller sånn fritidsklubber i ulike regi, og så har vi kanskje vært opptatt av spesielt lavinntektsfamilier, da, sånn at vi har øremerket de sånne nasjonale ordninger som gjenger på spesielle byer som har utfordringer som er litt større enn andre steder. Å finne permanente gode lokaler de kan være i, så de kan ha utstyret sitt stående og sånn, og også en scene for eksempel de kan øve på eller ha som sitt, det er viktig. Og det må jo være din interesse du må få støtte til. Ikke sånn at ikke akkurat det er fotball eller dans eller musikk eller sånt. Du må få en støtte, en grunnstøtte, la oss si 1-2000 kroner, slik at de kan få lov til å være med på det. Det er jo ikke akkurat bare å starte for eksempel en idrettsklubb i en norsk kommune, er det? Det er jo en del byråkratiske hinder som er det der. Kommunen da mer fungerer som en hjelpende hånd i slike situasjoner. Og at mindre av pengene går til store kostbare, for eksempel symbolbygg, er det 1 milliard som i dag for eksempel går til en svømmehall, kunne gjort veldig mye mer om de gikk mange flere mindre summer. Da. En av de tingene vi er opptatt av, det er jo å få kulturskolen i større grad inn i SFO, der ungene uansett er. Og at man i tidlig alder blir kjent med kultur og lærer å uttrykke seg og får et godt opplæringstilbud. Da. Vi vil gjerne alle sånne gratis møteplasser og gratis kultur, vi vil ha mer av det, fordi det er for lite. Det koster. Statlig støtte til kulturskole synes jeg er viktig. Altså at det blir del av, du har jo skolepolitikk, men kulturskolepolitikk for det også veldig selvsagt. Mye av kulturpolitikken er det jo kommunene som har ansvaret for, men derfor er det jo viktig at de nasjonale ordningene, som for eksempel den kulturelle skolesekken, som bibliotekene, som kulturskolen, som jo alle er lovpålagte oppgaver, at vi sørger for at de er av en god kvalitet, at det er mulighet for alle å faktisk kunne delta på det, uavhengig av både inntekt og andre eventuelle utfordringer man måtte ha, og at det er kvalitet i det tilbudet som gis der ute. Her i Arendal ser vi for eksempel at det er en aktør som har lyst til å starte med noe som heter Game, et stort område hvor ungdom i alle aldre kan komme og spille, klatre på veggene, tagge, gjøre forskjellige ting. De trenger både penger og et lokale og midler til å bygge dette lokalet, og det er en sånn typisk ting som MDG hadde kjempet for hvis vi hadde fått makten. Nei, det er jo å fortsette det de har begynt på Kulturkammeret, i hvert fall for Arendal. Så å ha det flere steder, gjøre det bredere. For det er veldig bra brukt, og vi har jo sett at både vold blant ungdom og massene har gått ned rett etter kulturkommet kom opp. Så jeg tenker å bare fortsette den stimen der, tenker jeg er veldig viktig. Og så må jeg få det litt ut i distriktene, så ikke alt bare er sentrumsnært. I partiet sentrum, hvor jeg går til valg i Oslo, har et konkret forslag at vi skal ha et kulturfond for å øke mangfoldet i kulturlivet i Oslo. Altså, den mangfoldige scenen er jo et veldig godt eksempel på hvordan man har gjort det. Vi har fargespill for eksempel, men jeg tror det som er viktig er å senke terskelen. At det spiller ingen rolle hvem som er foreldrene dine, det spiller ingen rolle hvor du bor, det spiller ingen rolle hvilken bakgrunn du har. Hos oss så er du hjertelig velkommen, og det tror jeg er viktigste inngangen for at barn og unge med ulik bakgrunn, også da innvandrerbakgrunn, eller en kulturell mangfoldig bakgrunn, kan være med og delta.